at det blir et av de. Hei, og velkommen til deg, Hans-Eirik Olav. Takk for det. I dag så skal det handle om økonomi, kan jeg tenke meg, og kanskje litt hva som egentlig skjer i samfunnet. Du har jo vært på en del podcaster som jeg har sett, og som jeg anbefaler alle å høre på, men det en liten stund siden, så... Ja, det gleder jeg meg til å høre om hva du sier nå om det. Men først og fremst, hvem du til de som ikke vet hvem du og hvem du menneske og person, Hans-Eirik Olav? Ja, jeg kan jo ta det forholdsvis kort da, forhåpentligvis, fordi det jo ikke så mye meg som interessant her, det mer et tema, tenker jeg. Men jeg da født i 1956, så jeg 67 år gammel. Og jeg var født i Helsinki i Finland, fordi min farfar var ambassadør for Norge i Finland på den tiden. Han var også ambassadør i India en periode, og han var ambassadør i Jugoslavia, hvor Thorvald Stoltenberg jobbet for min farfar. Og vår kjære Jens Stoltenberg løp rundt beina på farfaren min, og selvfølgelig da også sin egen far på ambassaden. Jens jo 3 år yngre enn meg. Så jeg kjenner godt til Stoltenberg-familien, for å si det sånn, gjennom min farfar, som døde altfor tidlig, og mine foreldre, som da var i Finland på det tidspunktet. Så jeg var 3 år i Finland, og så flyttet vi tilbake til Norge, og så har jeg vært vekselvis i Norge og USA. Jeg har utdannelsen min fra USA, University of Georgia, hvor jeg har en bachelor i økonomi, og så har jeg en master i fra University of Miami fra 1983 i finans da, eller finance som det heter. Og så har jeg jobbet for Wilhelm Wilhelmsens rederi, som i dag heter Wallenius Wilhelmsen. Det gjorde jeg i 5 år. Da jobbet jeg med strategi og planlegging og med prosjekter som økonom og finansrådgiver, om du vil. Og så jobbet jeg en periode i RS Plato, skipsmegling. Og så hadde jeg 7 år i Fearnleys. Det var da som skipsmegler først, og så som finansmegler, prosjektmegler, om du vil, i Fearnley Finans, hvor jeg var med å skaffe finansiering til shippingprosjekter. Så gjerne da det vi kaller for private equity eller secured financing for, ja, altså mezzanine er det vi kalte det den gangen, men det er secured equity finansiering, altså full finansiering av prosjekter, også mellomlaget opp til egenkapitalen, kan du si da. Etter det så jobbet jeg litt for meg selv, og så fra ca. 2000 så jobbet jeg for et selskap som heter Accelera Inc. Det et selskap som eiet av vesentlig grad av Wiik-familien, Alexander Wiik, som hadde stor suksess med Accelera. Jeg satt også i styret i Accelera på et tidspunkt da det selskapet var verdt, hva var det, 15 milliarder dollar, tror jeg. Det var store verdier det var snakk om. Og jeg hadde ansvaret for den norske og til dels også litt av den skandinaviske porteføljen innenfor teknologiselskaper. Vi kjøpte gjerne oss inn i da teknologiselskaper, altså internett da, relaterte selskaper, teknologi for internett og mobil selvfølgelig. Og hadde en ganske stor portefølje der, hvor vi tok forholdsvis som regel store eierandeler og var med selskapene og bygde opp fra grunnen stort sett. Så det holdt jeg på med en god stund, og så har jeg vært for meg selv i de siste årene. Jeg var en periode styreleder i et selskap som heter Thule Drilling, som er et drillingsselskap som bygde oljerigger nede i Emiratene. Og i den forbindelse så var det mye tullerot, korrupsjon, vil jeg si. Problemene på på byggeverkstedet der nede førte etter hvert til at selskapet var i ferd med å gå konkurs. Så vi greide å redde verdien i første omgang, men i andre omgang, etter at jeg hadde gått av som styreleder, så gikk det til slutt konkurs. Og i kjølvannet av det,
Så kom Økokrim på besøk og arresterte meg en morgen, 4 år etter at jeg var ferdig i tulledrilling, egentlig. Og så har de siste, eller de 11 årene etter det, da, det har dreid seg om saken min, å kjempe for friheten, på en måte, da. Jeg ville jo ikke gi meg på en sak hvor jeg ble dømt på beviser tingretten ikke hadde. De innrømmet at de bevisene de jeg ble dømt på, de måtte de til slutt innrømme at de ikke hadde i sin overhode. Men de mente allikevel at jeg skulle bli dømt. Altså. Jeg var nok plagsom for en del mennesker, fordi jeg ønsket å beskytte både aksjonærverdier og låneverdier i selskapet. Og det falt noen mennesker som sitter sentralt i både det politiske liv og det finansielle nettverket vi har i Norge, tungt for brystet. Og jeg kan vel si med rimelig god sikkerhet at de ønsket meg fjernet. Og etter å ha blitt behandlet av Økokrim og det norske domstolssystem i en rekke år nå, så kan jeg vel si det at jeg har mistet tiltroen til det. Men det er som sagt da et stadium som er tilbakelagt. Jeg tilbrakte til sammen 2 år og 8 måneder i fengsel. Og det er 2 år siden jeg kom ut nå. Og kan vel si det sånn at den frihetsberøvelsen det er å være i fengsel, den er veldig tøff. Og det er den som gnager på deg når du er der inne. Sitte på cellen store deler av døgnet er ikke spesielt morsomt. Men det ble etter hvert bedre da når jeg kom på fri soning og litt friere soning og den type ting. Men det setter jo sine spor, da. En så lang prosess som dette, hvor du kjemper for rettferdigheten og stadig finner ut at det finnes ingen rettferdighet, det finnes bare den rettferdigheten som den som sitter med makten og bukten og begge endene har. Dessverre. Det er slik det er i det norske samfunnet. Men det er tilbakelagt stadium, og så har jeg nå begynt å jobbe litt for meg selv igjen, som konsulent. Jeg har også påtatt meg litt jobber her på gården. Og jeg er jo egentlig pensjonistenes rekker nå, men prøver å holde meg oppdatert da på økonomi og de tingene der, for det interesserer meg veldig. Ja. Ja, da fikk jeg tre impulsive, spontane. Altså, for det første, er dette det mest altså dette må vel nesten være selvfølgelig det mest ekstremt urettferdige du har opplevd i ditt liv? Det med den urettferd det med å bli fengsla for noe som er helt feil? Der du blir syndebukk? Ja, du Jeg husker jeg snakket med en person som har hjulpet mange mennesker som har blitt feilaktig dømt i Norge, og som har holdt på å hjelpe dem i mange, mange år. Og jeg vil ikke nevne navnet hans her, men han sa til meg helt i begynnelsen, for jeg trodde jo at det ville være ganske greit å legge fram bevisene for min uskyld. Men han sa til meg det at du kommer til å bli overrasket, Hans Erik, sa han, over hvor ille det står til i det norske rettssystemet. Og jeg sa nei, det tror jeg ikke noe på, jeg tror det fungerer bra. Og han hadde dessverre rett. Jeg gikk fra den ene overraskelsen til den andre. Og altså Økokrim da, de fabrikkerte bevis. De holdt bevis tilbake, frifinnende bevis holdt de tilbake. Og de manipulerte bevis. Og det verste av alt var at de, når jeg presset de på den første dommen, så sa de det at jeg husker jo ikke teksten helt nøyaktig ordrett, men de sa noe sånt som at du er dømt på sånn og sånn bevis, og de er så sterke at det er umulig for oss å se noe mer på saken enn dette var i lagmannsretten. Da dro jeg ned i retten dagen etterpå, og så spurte jeg om å få se journalen min. Og når jeg fikk journalen, så var jo ikke de bevisene der. De fantes ikke. Det var en konstruksjon fra lagmannsrettens side. Da konfronterte de med det at de bevisene de mente var utslagsgivende, så sa de bare vel, vel, du er dømt, ferdig med det. Det var holdningen. Ja, nei, jeg vet. Jeg tror deg. Jeg har Men jeg er ikke noe bitter for dette her. Altså noen får det ene og noen får det andre. Og jeg kan jo si det at
Oppholdet i fengselet var ikke totalt bortkastet. Jeg traff jo fantastiske mennesker i fengsel. Og jeg fikk jo oppleve da folk som har vært med på mye, som har opplevd mye, en del tragiske skjebner. Så jeg har en langt større forståelse for folk som blir dømt for kriminalitet og den type ting i dag, og også selvfølgelig da alle de som er uskyldig dømt. Og det er mange flere enn vi tror. Eller feildømt, rett og slett. Altså at de blir dømt etter en paragraf som er mye strengere enn det de egentlig skulle vært dømt for, og så får de 5 år istedenfor 1,5. Ikke sant? Dette forekommer hele tiden. Og ingen gjør noe med det. Og det verste av alt er at det ser ut som forsvarerne til disse menneskene også aksepterer at det er sånn det skal være. Og Min det har jo egen kommet forståelse. en del, det er jo en Ja. del som har kommet til overflaten nå på disse tingene. Men jeg vet ikke om folk flest leser det. Det kommer kanskje ikke i mainstream media, men i hvert fall der jeg har jo lest mye om dette nå. Om rettssystemet som er fallitt, som kanskje mange av systemene våre er. Men fikk du en kraft av dette? Altså bare det at du kan nå, du har jo nå makt til å kunne fortelle det nå, for eksempel, og du kan skrive. Du har jo skrevet bok, og du har også et veldig bra sånn nyhetsbrev som folk kan melde seg på. Ja, altså det er helt ok at vi snakker om saken min, og det har jeg ikke noe imot. Det snakker jeg gjerne om. Jeg bare innbiller meg at det kanskje ikke er så veldig interessant lenger, fordi jeg er ferdig med den. Så jeg tar sjelden initiativ til å prate om det selv. Men det er helt greit å gjøre det. Det er en historie som er ganske ille. Og den burde sånn sett være Ja, det burde nesten være pensum på politiskolen og hos jusstudentene, hvor ille det kan bli. Men det er jo mange andre saker som min, hvor folk blir urettferdig behandlet, og som må lide med det veldig lenge etterpå, da. For min egen del så er min kone advokat, så hun vet jo forskjellen på rett og galt. Så hun visste jo hele tiden at jeg var uskyldig. Ellers så hadde jeg vel ikke hatt henne lenger. Og mine to barn, døtre da, som er voksne nå, de var jo også veldig støttende. Det var selvfølgelig veldig ille for de. Veldig ille for de. Ja, Det gikk klart. hardt utover de. Ja. Det er klart. Ja. Nei, for Men Gud. vi har på en måte vokst oss sterkere da. Ikke sant? Det var det jeg var ute etter. Det er derfor jeg sa det jeg sa. For jeg er ute etter altså at man kan få en vekst i stedet for å bli bitter, som kanskje blir et hat, og det går utover en sjøl når noe er urettferdig. At man kan finne kraft og ta litt igjen, da. Altså gni inn det som er rettferdighet og sannhet og så videre. Ja, nei, altså hvis du ser litt sånn stort på det, litt filosofisk, så tenker jeg vel det at de kommer jo aldri inn i hodet mitt. De kan aldri styre mine tanker. Slik at jeg er jo den personen jeg er, uansett om jeg sitter i fengsel eller ikke. Og hvis det gir dem glede, eller hva det måtte være å ha meg sittende bak lås og slå, så ok. Da får de holde på med det, da. Det er ikke så farlig et litt større perspektiv, så er det ikke så grusomt. Men det er familien det går utover. Det tror jeg ikke så veldig mange er klar over. De tror at det er verst for de som sitter inne. Det er selvfølgelig veldig ille å sitte inne. Også frihetsberøvelsen tar du og føler du på hele tiden. Men jeg innbiller meg at det er minst like ille for de nærmeste, som hver dag står opp og så er ikke ektemannen hjemme, eller faren deres er ikke der. Og de vet meget godt at han er urettferdig behandlet. Den følelsen, den vet jeg at mine døtre hadde hele tiden. Så det var jo på en måte som å fengsle de òg. Og som sagt, da også min kone. Så det går utover flere enn bare én person. Men det tror jeg er hensikten. Jeg tror disse menneskene tilhører den lille gruppen av sosiopater og psykopater som vi har der ute. Det berømte formyndermennesket som Jens Bjørneboe karakteriserer så godt i sine romaner. Jeg tror det er det vi er ute for. Ja. Ja, og de vil jo gjerne knuse mennesker og ødelegge, så jeg kjenner jo litt til den Ja. mennesketypen. Ja, altså jeg er ikke blitt knust på noen som helst måte, og det har vel gitt meg inspirasjon til å skrive. Og jeg får stor glede ut av det. Så
Det er terapi i seg selv, kan man si da. Ja, det, jeg er også sånn, eller jeg er sånn at hvis noe er urettferdig eller noen prøver å kneble meg, så kommer det jo en kraft ja, innenfra og utenfra, så da kommer det gjerne ut at jeg gnir det inn. Så ja. Jeg syns, siden vi er inne på temaet, da, så bør jeg jo ikke la anledningen gå fra meg til å nevne min forsvarer, Jon Christian Elden. Som jo helt klart representerer den andre siden. Altså den siden som ønsker å få folk dømt. Jon Christian, jeg syns jo synd på Per Orderud, som har Jon Christian Elden som forsvarer. Og jeg syns synd på Eirik Jensen, som har hatt, og kanskje fremdeles har, Jon Christian Elden som forsvarer. I min sak så tilbakeholdt Jon Christian Elden potensielt frifinnende bevis med vilje. Det er ting jeg har funnet ut i etterhånd. Så Jon Christian Elden var jo aldri på min side. Han var jo der for å sørge for at jeg ble dømt. Og én ting er jo at du har et rettssystem som ikke fungerer, og dommere som er korrupte. Og det mener jeg ikke at hele den norske dommerstanden er korrupt, så langt derifra. Men du har noen de bruker, da. Når de trenger de. Men å bli forrådt av sin egen forsvarsadvokat, det er ganske spesielt. Så du kan jo si at jeg har en høne å plukke med godeste herr Elden, og jeg tror han vet det. Og jeg tror han vet at dommedag kommer for han også. Ja. Ja da. Vi er ikke ferdig med Elden. Interessant. Du, jeg Men man skal huske på en ting. Man skal kjempe med edle midler. Man skal kjempe med en åpen bok og edle midler, og ikke bruke den samme taktikken eller makten som dine motstandere gjør. Ikke sant? Det skal være redelig. Det må være en redelig fight, for å si det sånn. Ja. Ja, men du, all den erfaringen du har i et veldig spennende, og det er jo helt wow at du har jobba med det du har gjort, veldig imponerende. Hva har du lært om mennesker? Du har jo truffet sikkert eksepsjonelt interessante, spesielle mennesker, i tillegg til å være et sjøl. Når du har vært ute i verden og jobba med shipping og solgt svære skip og det her, hva har du lært, hva har du sett som ikke vi vanlige vet? Ja, det var et ganske vanskelig spørsmål. Nei, for å ta det gode først, da, så har jeg lært at de fleste mennesker, de er jo stort sett gode. De er snille, de ønsker godt, og de ønsker fred og fordragelighet i hverdagen og i verden. Det vil de enten de er enten uansett hvilken religion de har, eller hvor de kommer fra. Så alle mine reiser, enten har vært til Midtøsten eller Sør-Amerika eller Amerika eller andre steder, har jo vist meg det at det er veldig lite som skiller oss når vi først setter oss ned og snakker sammen. Vi har stort sett de samme ideene, og vi har hatt godt liv og snille barn og alt dette her. Sånn at det er mye godt i mennesket, for det meste godt. Men så har vi det da dessverre en sånn liten elite på toppen som er interessert i å styre litt for mye etter min smak, som er vårt problem, og sånn har det jo alltid vært. Det som jeg har lært litt gjennom da den pandemien, dette covid-narrativet, det er jo det at folk er veldig lett påvirkelige. Vi har latt oss over lang tid passifisere av statsmakten, så vi er forferdelig statstro, og vi er autoritetstro. Slik at det som har skuffet meg, er hvor vanskelig det har vært å få folk til å våkne opp til den verden vi egentlig lever i, og det som foregår der ute. Fordi vi er på full fart mot en totalitær samfunnsorden. Og at folk ikke skjønner det, at de fremdeles nå snakker om å ta den femte eller sjette boostersprøyten, og ikke forstår hva dette går ut på. Det har vært litt skuffende, og det har jeg også prøvd å sette meg litt bedre inn i. Og jeg har jo da skrevet litt om massepsykose og den type ting. Der er det flere som er flinkere enn meg. Men jeg liker å sitere det han professor Sutton. Han er død nå, men han var University of California og Stanford, som forsket på dette med kritisk tenkning. Og etter mange års studier så hadde han jo kommet til den konklusjonen at det er kun 2% av befolkningen som er i stand til å tenke kritisk.
Det er 8% som går rundt og tror at de tenker kritisk, og resten de, ja, de tenker ikke i det hele tatt. De bare gjør som de blir fortalt. Og jeg tror Norge er den mest autoritetstro befolkningen i verden. Så vi har en utfordring i Norge med å få folk til å våkne opp til hvordan ting egentlig foregår. Det er så Så sant. Det er så trist. Altså når du sier det, så det er så trist. Og det er så lite tall, 2% bare. Det er jo Altså tidlig i 20-årene så fikk jeg oppleve hypnose etter å ha vært veldig interessert i nervesystem og hjerne, da. Hvordan vi fungerer, hvordan vi da blir indoktrinert med at det fungerer, da. Som ikke er stemmer. Men det var veldig nyttig for meg. Og det er klart, det er jo en manipulasjon. Men vi bruker det jo positivt i terapi. Sånn som i dag har jeg hjulpet ei med å bli kvitt angsten sin. Så det er kjempebra i forhold til det her. Men vi er jo først og fremst bevisste mennesker, og folk er så ubevisste i dag. Altså jeg tenker tankene våre, det er jo bare tankeverktøy der vi skal tenke kritisk og konstruktivt, sant? Men hvis vi er bevisste, hvis vi er kobla til hele oss, så har vi en intelligens der vi vil kunne se klart. Der vi kunne se det som du og jeg og heldigvis mange andre gjør, men altfor få. For jeg jo blir helt At det er mulig å ikke koble Det er så mange nå som får kreft, for eksempel. Og jeg tenker, når unge mennesker får det nå, etter den injeksjonen, og de ikke klarer å koble det. Nei, det er ganske utrolig. Nå kommer jo alt dette ut, da. Det er på full fart ut, og etter hvert så blir folk mer bevisste. Men jeg tror Norge er det siste stedet hvor de skjønner hva Nakstad og co. har holdt på med. Og vi ser det jo nå med den siste nyheten om aksjekjøpene til mannen til Huitfeldt og aksjekjøpene til mannen til Gro. Nei, unnskyld, til ja. Erna, ja. Det. Erna, mannen til Gro, har sikkert holdt på med det i sin tid da nå. Kjenner jeg de rett? Men nei, der går jo Erna fra skanse til skanse, da. I en sak som hvis det var jeg som hadde gjort det samme som henne, så hadde jeg jo fått 4 års fengsel til. Ja. Så det er jo stor forskjell på Jørgen Hattemaker og Kong Salomo. Og jeg ser jo Jeg er ikke mye på Facebook, for jeg syns det tar for mye tid. Men de få gangene jeg er inne, så ser jeg jo i dialogboksene at folk ber oss om å komme videre, og vi må kunne tilgi Erna og mannen. Og det er liksom ikke lag noe stort ut av det. Vel, altså stort og stort, det er noe som heter likhet for loven. Og hvis du ikke har likhet for loven, så mister du demokratiet. Så dette er et prinsipielt spørsmål. Ikke sant? Det er ikke noe sånn om la henne nå være i fred, ikke mas for mye på henne. Poenget er at hvis du bryter loven, så må du behandles likt. Og alle andre enn Ernas mann og Huitfeldts mann, altså Jørgen Hattemaker eller finansmegleren nede i byen som jobber for et eller annet finansforetak og blir tatt med buksene nede på den måten, de blir jo da faktisk dømt for innsidehandel og må i fengsel. Ja. Sånn at det er jo klart det at både Erna og mannen burde jo bli siktet. Det burde ha blitt gjort for ja, en ukes tid siden. Så burde de bli etterforsket. Og så fikk Økokrim da komme frem til om de skulle tiltales. Men poenget er jo at det er et problem i Norge. Fordi at hvis vi ser hvem det er Anniken Huitfeldt og mannen hennes har som i sitt nettverk, så er det jo hele den eliten som skal bestemme om de faktisk skal siktes og etterforskes og tiltales. Så Norge er blitt en sånn liten countryklubb med sånn, jeg kaller det Mutual Admiration Society, ja. Hvor de klapper hverandre på ryggen og syns at det de holder på med av ulovligheter, det er helt greit, mens resten av befolkningen, de skal da leve etter en annen standard, en bedre standard. Og det får så være at ingen av de sannsynligvis kommer til å bli siktet, etterforsket eller tiltalt. Og det er kanskje greit, fordi det dette fører til over tid, er jo at samfunnet råtner fra innsiden og bryter sammen. Og det er jo kanskje like greit. Vi har jo sett dette her andre steder opp gjennom historien, og det bryter jo sammen til slutt når korrupsjonen blir ille nok. Så Erna, takk. Du har gitt ditt bidrag, da. Og Huitfeldt også. Til det sammenbruddet som er nødt til å komme. Fordi vi kan ikke ha
Et samfunn som er i så sterk moralsk forfall, og hvor likhet for loven, som er et nærmest ufravikelig prinsipp, ikke følges. Det går bare ikke. Da bryter samfunnet til slutt sammen. Vi får se hva som skjer. Ja. Nei, det er jo altså, det er stor forskjell mellom å få noen riper i lakken, som mange mener at hun kun kommer til å få, og det å bli fengsla som ja. Jeg tenker det er helt hårreisende. Men hva med disse losjene og klubbene, eller hva det heter, som disse er med på? Disse hemmelige med masse okkulte ritualer og den type ting. Jeg har tilfeldigvis fått skjønt at det er sånn på Vestlandet òg. Jeg har blitt kontakta av et par stykker som tydeligvis er høyt oppe i en sånn klubb, og blitt både trua og lokka, kan jeg si. Så jeg kikka litt på den periode, og det er jo temmelig spesielt, da. At det er de mest innflytelsesrike i et samfunn, de med mest makt og kanskje mest penger, og de blir lokka inn i noen sånne ritualer og ja. Jeg vet ikke om du har noe på det? Altså den enkleste forklaringen å slippe unna hele problemstillingen på, er jo bare å si det at de ble aldri ferdig med å leke cowboy og indianer mens de var små. Så de vil ha mer av det når de blir store. Og da Ja. kan man jo stå foran en kiste med noen knokler oppi da, og si noen ritualer, og så kan man bli gode venner, og så skal man da angivelig vokse på det. Altså, hadde det ikke vært for det at de har så stor innflytelse som de har, så kunne man bare ledd av det. Og latt de holde på. Og jeg kjenner en del frimurere. Og i mine øyne så er det de jeg kjenner, oppegående, ok personer. Jeg har ikke noe å utsette på det i det hele tatt. Flinke folk og artige folk. Og noen av de har vært veldig gode venner. Så jeg har ikke noe å utsette på det. Men jeg tror kommer du høyt nok opp i sjiktet der, det er da det begynner å skje ting. Og jeg har jo skrevet om det i boken min. Men det er på et annet nivå enn det jeg tror losjen i Oslo f.eks. Står for, da, eller er med på. Jeg tror store deler av det er en gutteklubb, altså. Jeg gjør det. Så du må opp på det nivået som populært kalles for Illuminati. Og opp i de høyere gradene før du finner the shakers and the doers, de som faktisk har innflytelse. Nå vet jeg jo at dette her har hatt stor innflytelse på min sak. Det vet jeg jo. Det er ikke noe tvil om. Nettopp. Men, jeg tilgir de for det. De vet ikke bedre. Så det er jo Så snudd, det er snudd på hodet, da. Altså at der ulovlighetene skjer der oppe. Altså insiderhandel og alt er snudd på hodet, rett og slett. ja, det er jo gjerne slik at var det han Thomas Jefferson eller Adam som sa det at makt korrumperer, og total makt korrumperer totalt. Og det er den veien samfunnet er på vei, fordi vi hele tiden har latt våre politikere få mer og mer styring med livene våre. Da er det ikke til å unngå at korrupsjonen vokser, og at til slutt så er den nærmest total. Altså, den er institusjonalisert på en måte, da. Den blir ikke lenger sett på som korrupsjon. Det er rett og slett noe som er akseptert. Og den verste formen for korrupsjon, og den mest usynlige kanskje, det er jo når du holder på sånn som globalistene vil ha det. Hvor du skal blande stat og de store korporasjonene, ikke sant, de store bedriftene. Hvor du skal ha et samarbeid, og det skal liksom være så fint. Poenget med det er at den ene biten sitter på selskaper, og de sitter også på store verdier i form av penger og andre verdier. Mens den andre kun er da en politisk elite som trenger penger for sitt virke, og som liker å være i det gode selskap. Og da er vi ute på ville veier, fordi når disse kreftene begynner å samarbeide, så er korrupsjon nærmest helt uunngåelig. Da er det nødt til å bli det. Så det er det vi har da. Og et annet ord for korporatisme er rett og slett fascisme. Og jeg er stygt redd for at vi er ikke på vei mot det. Vi har det egentlig. Det er bare hvor totalitær kommer vi til å tillate det før vi gjør noe med det. Ja. Så, nei, altså det var vel Frans var Oppenheimer, en filosof,
Ikke han som oppfant atombomben, men en annen. Han sa jo det at det er to måter å få frem et samfunn på. Og det ene det var fri samhandling mellom mennesker. Hvor han som var god til å være snekker, han var det. Og han andre som var rørlegger, var god til det. Og så fant man, altså gjennom division of labor da, på økonomispråket, så delte man de oppgavene mellom seg. Og så skapte man et samfunn basert på frie ytringer og fri samhandling. Og så har du da et samfunn som er skapt pga. de politiske midlene. Og de politiske midlene, det er da de som finner ut at alt må organiseres. Vi kan ikke ha all denne frie samhandlingen. Vi må organisere det. Og det er gjerne de da som ikke greier å få til noe selv, som blir politikere. Og som gjerne vil organisere tingene. Og de politiske midlene for at de skal kunne styre samfunnet og ikke fri samhandling, så er det det eneste du trenger, er makt. Hvis du har mer makt enn de andre, så styrer du. Ja, det er sånn samfunnet er. Det er de som har størst makt, som bestemmer hvordan tingene skal innrettes og hvordan økonomien skal være. Så fri samhandling er jo skylt ned toalettet for lenge siden. Nettopp. Ja, altså vi kan jo bare se på internasjonal handel. Når EU gjør en avtale med Norge eller et annet land, eller USA gjør en avtale om handel med Mexico, så kaller de en frihandelsavtale. Hvis vi har fri handel, hva skal vi med en avtale da? Ja. Frihandel er frihandel. Grunnen til at vi kaller det en frihandelsavtale, er for at vi prøver å dekke over det politiske aspektet. Hvor vi har noen grådige politikere som gjerne vil styre dette fordi at de skal mele sin egen kake. Og så kaller de det motsatte av hva det er. Det er en reguleringsavtale, slik at politikerne skal ha styringen, og ikke frihandel. Og så bestemme over andre mennesker hvordan ressursene skal brukes. Og det er dette til slutt da, som gjør at vi går over det berømte stupet hvor ressursene våre er brukt feil. En feil allokering av ressurser i stor skala. Når dette vokser, så vokser det ut av alle proporsjoner, og så vokser det ut av kontroll. Og så får vi en finansiell, økonomisk og samfunnsmessig kollaps. Og det er jo det vi ser nå. Ikke sant? For 50-60 år siden så var den offentlige delen av økonomien i Norge ca. 30%, og i dag er den 65. Ja, det sier seg egentlig selv at det går ikke an å drive et land eller en business med det misforholdet. Det går bare ikke. Så det er jo nødt til å gå konkurs. Og derfor så driver vi også Norge da med underskudd på budsjettene, hvis vi ser bort fra olje, da. Så driver vi med underskudd år etter år. 4-25% de siste årene. Kan du Så si litt? Ja. Ja, Jeg så bare det oljefondet, hvis du kommer inn på oljefondet også, litt etterpå. Ja. Så, ja da. Og kraft, altså oljefondet, for folk tenker at vi er styrtrike, og at dette er så trygt, disse pengene på oljefondet, og at vi kan bruke det som vi vil. Men det er jo andre, hvordan er det egentlig? Kan vi bruke oljefondet og pengene? Er det fare for at vi taper det nå, at hele økonomien kollapser? Hva med kraften vår som forsvinner ut av landet? Ja, for å ta oljefondet da først, så kan vi se på det med kraften etterpå kanskje. Så oljefondet er jo investert i de fem største valutaene i verden. Det er euro, US dollar, japanske yen og sveitserfrank og pund og en til, kanskje. Altså de fem største valutaene i verden. Og når jeg sier at det er investert i de, så er det investert i de landene. Slik at de investeringene da må veksles fra norsk krone da inn i den lokale valutaen. Så 80% av utenlandsinvesteringene er i de fem største valutaene. Jeg regner med at det var klart. Det er ikke alle som skjønner det med en gang, men det er det det betyr. Og alle disse fem valutene, inklusive norske kroner, da, de driver jo og trykker penger til den store gullmedaljen. Og det er klart det at vi ser jo nå resultatet av å trykke penger. Det er at du får prisinflasjon. Og sånn at når det er det jeg kaller for et race to the base, altså det å gjøre valutaen din svakere, så er det til slutt slik at alle fiat-valutaer, dette er fiat, betyr på ordre. Altså vi må beordres til å bruke disse pengene, hvis ikke så hadde vi ikke brukt dem, vi hadde bare kastet dem i søpla. Det er ikke verdt noe i utgangspunktet. Så det er på ordre vi bruker dem, det er derfor det heter fiat.
Det er klart at alle fiat-systemer opp gjennom historien, pengesystemer, det er mange tusen av de, alle sammen har gått nedom og hjem. Så dette er jo ikke unntaket. Tvert imot så er det verre nå enn det noen gang har vært i historien. Det er bare fordi at alt er så manipulert, og fordi vi har moderne teknologi til å manipulere børs og marked og alt som er, at dette systemet fremdeles er på kunstig åndedrett. Og så det er jo det som skjer, da, at når politikere og pengemakten da samarbeider gjennom korporatisme og globalisme, som de fleste kjenner til, så er det nødt til å gå den veien det går. For de greier ikke la være å trykke mer penger. Og måten politikerne, og spesielt i Norge, da holder folk i ro og bedagelig anlagt og syr puter under armene på dem, er jo å gi dem privilegier. Gjennom penger, gjennom da å trykke penger, og gjennom altså billig kreditt, og gjennom til dels også oljefondet, da, som er en sånn Sareptas krukke. Så det er klart det at vi har hatt nå 20 år, kanskje enda lenger, med ekstrem kredittvekst. Og den kredittveksten, den har forgjeldet oss, slik at vi i 2008, når finanskrisen var, så hadde vi 105 trillioner dollar i gjeld i verden. Det er den gangen litt høyere enn verdens samlede bruttonasjonalprodukt. I dag er den samlede gjelden, den er da 315 trillioner dollar, og det er ca. 3,5 gang verdens samlede bruttonasjonalprodukt. Og den gjelden kan ikke betales tilbake. Den kan bare skyves inn i fremtiden ved at vi tar opp enda mer gjeld. Og gjelden, den er i form da å trykke penger. Trykke penger, da det er trykke noen elektroniske tall inn på en PC. Ja. Når du skal ha lån på huset ditt til 10 millioner kroner fra DNB, så har ikke DNB de 10 millionene. De driver dobbelt bokføring, hvor de fører opp en eiendelspost og en passivapost, som utligner hverandre. Og så vips, så har de skapt da 10 millioner kroner som elektronisk, som du kan bruke til å som, Og de krever jo da de pengene, den kreditten. Unnskyld, det er feil å kalle det penger. Det er kreditt. Det har ingenting med penger å gjøre. Det er kreditt som de da skaper ved hjelp av sentralbanken, da, som selvfølgelig er den eneste som kan faktisk da trykke penger. Det er det sentralbanker gjør. Og så kan da de private banksystemene, de kan da skape kreditt. Altså skape penger ut av ingenting. Det er det samme som om jeg kom ut på øya der du bor. Du bor på en øy, er det sånn? Jeg vet, hvor mange mennesker er det der? Og her er det bare noen deilige Florborgøen, liten Noen perle hundre? fra Noen Asker. hundre? Bare noen hundre, ja. Ja, det var det samme som jeg kom ut der, og så sa jeg det at fra i morgen så skal dere bruke den valutaen jeg trykker opp i kjelleren min. Jeg har en sånn pengetrykkemaskin som jeg trykker penger. Og det er den eneste, det er et fiat-pengesystem, og det er det eneste pengene dere får lov å bruke på denne øya her. Og hvis dere ikke gjør det, så har jeg våpen, så jeg kan tvinge dere. Og det er jo det dette dreier seg om. Vi blir tvunget til å bruke en valuta, og vi blir tvunget til å inn i et system hvor vi stadig øker gjelden. Og den gjelden, den skyves da inn i fremtiden. Du kan si det sånn at vi kjøper alt det vi har, fra fremtiden. Så dytter vi alle disse all denne gjelden dyttes jo da inn på pensjonister og det ufødte liv. Ja, det ufødte liv vet ikke at de blir født inn i en verden hvor deres foreldre og besteforeldre har vært med på dette pyramidespillet og forgjeldet de slik at de aldri vil kunne betale tilbake. Og den eneste løsningen, det er en eller annen form for kollaps. Enten en økonomisk, samfunnsmessig kollaps, eller da at vi får hyperinflasjon og valutaen dør. Ikke sant? Og det er jo som Voltaire en gang sa, all fiat currencies return to their intrinsic value, which is zero. Og det er dit vi er på vei. Det er derfor krona, enkelt sagt, altså, er det derfor krona faller i verdi. Vi er på vei mot null, hvor den er verdiløs. Oi, oi, oi. Kan jeg spørre for folk flest om et par råd, da? Og det, ja. Ja. Si du er en ung som skal etablere seg, da, og så har 300 000-500 000 på sparekonto og er ute etter en leilighet. Det er det ene caset. Det andre caset er noen som
har ja, litt urealistiske spørsmål, da. Si at de har 10 millioner i lån, huslån, og så vinner de i lotto. 20 millioner. Hva er rådet på de to casene? Ja, den første var en ung person som hadde 500 000 i startkapital. Ja. Nei, altså hvis du gjør det du er blitt lært opp til, da, av det gode samfunnet og all den skolegangen du har, så går du jo ut og så låner du til pipa. Da kjøper jeg bolig. Men jeg vil jo si det sånn at de fleste vil se på huset som en eiendel, altså som en verdi. Jeg gjør ikke det. Jeg ser på en eiendel som noe du kjøper som du kan tjene penger på. For meg er det en asset, altså en eiendel. Slik at hvis du kjøper et hus og får gjeld til pipa, og så stifter du familie og så får du jobb, og så skal du kjøpe bil, kjøper du den på kritta, så er du snart i dødens posisjon, og du kommer aldri ut av den. Nei. Så jeg vil jo råde da de som skal starte opp, istedenfor å kjøpe da spesielt nå da en bolig på toppen av markedet. Altså norske boligmarkedet, det står klart til å falle 60-70%. Det har gjort det før, og når det har gjort det før, det er ikke så mange år siden, så gjorde det når de økonomiske tilstandene var bedre enn det de er i dag. Aldri vært så ille som det er i dag. Sånn at de som går og tror at eiendomsmarkedet i Norge skal stige til uante høyder igjen, jeg vet ikke hva de røyker, men det kommer jo ikke til å skje. Så hvis jeg var ung i dag, så ville jeg leid. Finne et ok sted å leie. Og så hadde jeg prøvd å investere pengene, altså kjøpe eiendeler som har avkastning. Så et eller annet som har avkastning. Du kan, hvis du har råd til det, så kan du jo kjøpe en leilighet. Så kan du leie den ut. For da får du avkastning på pengene dine. Hvis du skal bo der selv, så ser jeg på det som ikke som en eiendel, men som en liability, da. Altså, ja. Så jeg ville vært opptatt av, hvis jeg var ung, så ville jeg opptatt av å innrette livet mitt slik at de eiendelene jeg kjøper, er eiendeler jeg kan tjene penger på. For å si det litt enkelt. Det Og høres, hvis det minner meg om den Rich Dad, Poor Dad, han er Kiyosaki. Har du lest? Robert Kiyosaki, ja. Jo Ja, da. han er det, ja. Ja. Nei, Robert Kiyosaki er kjempeflink. Så ja, han har jo skrevet en bok, ja, som heter Rich Dad, Poor Dad. Det er sånn, ja. Det er mange millioner mennesker som har lest den boken, så den finner du vel i en eller annen bokhandel, tipper jeg. Veldig flink og praktiske råd så har de som har lyst til å skape en fremtid. Vi er jo opplært til å gå i fellen alle sammen. Når vi da er ferdig med å studere og har kjempestor studiegjeld, så skal vi på død og liv kjøpe vår egen bolig. Det er jo bare en illusjon at vi eier den, for vi låner jo nesten alt for å kunne bo der. Og så har vi jobb, og så stifter kanskje familie og får barn, og så skal vi ha bil og båt og hytte og alt dette her. Og når vi først er kommet inn der, så kommer vi aldri ut. Og fordi vi har inflasjon, det er å trykke penger. Folk bruker ordet inflasjon om prisstigning, men det er feil. Inflasjon er pengetrykking. Inflate, altså blåse opp, det er å trykke penger. Prisinflasjon, det er resultatet av å trykke penger. Det er en liten distinksjon man må gjøre. Sånn at vi er jo da vi lever da i et system som riktignok kommer til å kollapse om ikke så altfor lenge. Men det systemet, det er da slik at du hele tiden mister kjøpekraften av de pengene du får i lønningsposen. Og når SSB jukser med måten de måler prisinflasjon på, så klarer lønnen aldri å matche, altså stigning i lønn greier aldri å matche, for den vanlige arbeideren i hvert fall, greier den aldri å matche stigningen i prisinflasjon. Slik at hvis du da i tillegg da har skyhøy gjeld, og du da selger huset ditt når du får litt bedre råd og fordi boligmarkedet stiger, og så skaffer du deg enda mer gjeld, vel, da er du til slutt i en situasjon hvor du er fullstendig stuck. Og det var jo sånn på 60-tallet at en familie kunne, der kunne kun faren jobbe, vanlig industriarbeider, og så kunne han kjøpe et hus, nedbetale det på 10-15 år. I dag så er ikke det mulig.
I dag må begge jobbe for å greie disse tingene. Og det at problemet får endene til å møtes. Og hvis du ser på kurven over trykking av penger, og du ser på nå hvordan inflasjonen har begynt å slå ut i samfunnet, altså prisinflasjonen, så skjønner du hvorfor dette skjer. Ja. Du, ja, for dette systemet, jeg tenker jo rotterace, og jeg har vel aldri vært maksimalt inne i rotterace, men jeg har jo vært nok inni det til å jobbe meg i hjel et par-tre ganger, da. Fordi at jeg er litt sånn arbeidsnarkomanaktig. Men folk som virkelig er inni dette rotteracet og knapt tør å tenke klart da, rundt sin økonomiske situasjon, bare ser at det blir verre og verre. Sammen med dette fryktpropagandaen og alt som skjer. De sitter og ser på nyhetene, på krig og elendighet og bare dårlige nyheter. Er det litt det også som gjør at ikke de ikke klarer å se klart? Økonomi har jo mye å si. Jeg vet jo at folk blir jo veldig deprimerte. Min mor har i alle år omtrent vært sånn lånesjef for privatmarkedet. Vi snakka jo om det at jeg som psykoterapeut gjorde litt av samme jobben, og jeg fikk også de som hadde mista jobben eller fått økonomiske problemer. Men hun også satt jo der og var mer psykolog, på en måte, i de folk som gikk fra hverandre, eller som mista jobben, osv. Altså, jeg tror jo det at hvis du har et samfunnssystem hvor du hele tiden gir folk privilegier og hele tiden syr puter under armene på dem og hele tiden skal passe på dem, og det blir nærmest at politikere og byråkratene blir barnehagetanter, da er det jo til slutt slik at for hver eneste lille problem man har, så snur man seg til staten, da. Og så sier man dere må gjøre noe her. Jeg greier det ikke. Altså, du blir avhengig av dette systemet, og du er autoritetstro. Og du blir stadig mer autoritetstro, så du tror til slutt at det er slik det skal være. Ja, at jeg, det er som Hamsun beskriver den norske folkesjelen i trilogien om August. Ikke sant? Det siste setningen, det er når August har funnet ut at veien til lykken, det er å samle opp all sau som er i området. Og så selge de da etter at de har vært ute på sommerbeite til en høy pris. Når han skal ha de hjem fra beite, så går leder han de på belesauen går inn på feil vei og utfor et stup. Og så går alle sammen utfor stupet. Og August følger etter. Han prøver å gripe tak i ullen på den ene mens han farer utfor stupet. Ikke sant? Sau er sau. Den ene følger etter, går ut, følger den andre etter. Hva er det for noe? En haug av sau eller noe sånt, nå blir jeg sjømannen August sin grav, et eller annet sånt, nå står det i boken. Og jeg tror han beskriver den norske folkesjelen ganske godt. Ikke bare den norske, ja, de skal ikke være for slem mot nordmenn, men det er en tendens da, til å la seg styre. Og vi er vel kommet dit hvor sitatet fra president Eisenhower passer ganske bra, fra 1950-årene, hvor han sa det at hvis alt menneskene vil ha er trygghet og sikkerhet, så kan vi putte dem i fengsel, og så kan de ha et tak over hodet, og så får de tre varme måltider om dagen. Ja, det er dit vi er på vei. Og i vår tid så blir det da et digitalt fengsel, da. Så det er noe i det at når folk ikke tar ansvar for livet sitt, ikke blir krevet å ta ansvaret for livet sitt, da ender vi dessverre opp i det litt dystopiske samfunnet vi har i dag. Vi gjør det. Så Men for oss, eller for meg, så det er jo helt Jeg har jo i årevis lært mine klienter at de sjøl skal ha kontroll her og nå, ikke sant. Du kan ha kontroll på kun det som er nå. Du skal ha makt i ditt eget liv, og du skal ha frihet til å gjøre din livsoppgave, eller gå på din egen livsvei. Og så plutselig kom dette her over oss, at vi mista alt sammen. Det var jo helt paradoksalt. Og jeg kan ikke innordne meg. Altså, jeg må tenke selv, og jeg må nødt til å være fri. Så for meg er det jo kjempetruende når jeg hører om 15-minuttersbyer og WHO, eller WHO, som skal bestemme at alle kan tvangsinjiseres, og alle disse tingene som ikke blir formidla på vanlige medier, da. Ja, det er klart man blir redd, og man blir jo redd når man ser at WHO kanskje får mandat til å
til å tvangsvaksinere en gang i fremtiden, de som ikke blir med på det selv. Så, men jeg tror jo at i et litt lengre perspektiv så feiler jo alle diktaturer. Alle totalitære regimer feiler. Og et regime hvor du skal innføre da en såkalt digital valuta, som du skal kunne styre folk slik at du f.eks. ikke får lov å kjøpe den ekstra vinflasken fordi de mener du har drukket nok vin denne uken, eller ikke får lov å dra på hytta fordi du har kjørt litt for mye bil og ditt CO2-avtrykk er for stort, hvis det noen gang blir så ille at de gjør det. Det er klart at du får ikke gjennomført disse tingene fordi at folket snur til slutt. Det har jo aldri lykkes å skape et totalitært samfunn som har vart veldig lenge. Du kan se at Sovjetunionen er det kanskje som har vart lengst. Da. Men alle slike systemer, de går opp i limingen, de råtner innenfra. Og så gjør folk revolt. Det har aldri skjedd at ikke det har skjedd. Husk når Napoleon, fransk revolusjon i år 1879, frem til 19, nei, 18... Nei, ikke 1879, det var 1679, eller ja, anyway. Fransk revolusjon pågikk jo i noen år. Og når den startet, så hadde de 34 000 aristokrater, og når den var ferdig, så var det 3400 eller noe sånt. Så kan du si det at la aristokratene billedlig da være politikerne og byråkratene våre i dag. Det er jo det som skjer til slutt. Folket tar jo til slutt fram høygaffelen. Og så stikker de ned og sier at nok er nok. Det er det som skjer. Og alle er så redd for denne central bank digital currency, og den er jo skremmende. Jeg er helt enig, men den kan jo aldri lykkes. For det første så er det teknologiske og sikkerhetsmessige ting ved den som gjør at den er ikke så enkel å innføre, rett og slett. Og innen de får somlet seg til å gjøre det, så det er sikkert en del politikere som har en våt drøm om at når dette systemet kneler, dette systemet vi har nå, så skal man umiddelbart innføre en sånn elektronisk valuta. Jeg tror ikke det er så enkelt, og jeg tror ikke det vil lykkes uansett. Men det kan jo godt hende at den gjør mye skade og faenskap før vi blir kvitt den. Det kan jo godt hende. For da vil de vil programmere da, sånn at da skal man ikke spise for mye kjøtt sikkert, og altså de vil ha det sånn woke-aktig da, altså som er helt meningsløst, at de vil styre hvordan vi skal tenke, og hva vi tenker er riktig, selv om det som sies ikke er riktig. Altså for eksempel om vindkraft og sånn da, som jeg har du noen meninger om det? Jeg har blitt veldig imot det. Jeg tror jeg trodde først at Ja, det var noe altså positivt, men det er jo viktig å få med seg at Europa faktisk har vedtatt et regelverk som gjør at du kan bestemme hva folk har lov å si, i ytterste konsekvens. At du kan nekte folk å si enkelte ting. Det er jo innført nå. Så det har ikke vært prøvet ennå i noe rettssystem hvor den grensen går. Men misinformasjon, som de liker å kalle det, da, de som mener de har den hele og fulle sannhet på det meste. Det er jo misinformasjon slik de definerer det, da. Og det har du allerede fått i Europa. Altså Europaparlamentet og EU har jo innført den regelen. Og de kan jo begynne med det hvis de ønsker det. Men jeg bare tror at i praksis så får de det ikke til. For folk, til slutt så vil ikke folk ha noe mer av dette. Og folket, man sier at staten og regjeringer og slike ting er så sterke. De er ikke sterke i det hele tatt. Det er jo folket som har makten. Folket er sterkt. Vil alltid være det. De må bare vekkes. Og når de vekker, så syns jeg vel egentlig litt synd på disse stakkars politikerne våre. Fordi at dommen over vårt politiske system kommer ikke til å være nådig. Sånn, men til vindkraft, da. Altså der er jo andre enn meg mye, mye flinkere og bedre på dette. Men for eksempel han heter Kjell Christian Eilertsen, som kan veldig mye om dette. Og det er flere andre også som kan veldig mye, men slik jeg forstår det, da, så har Norge gjort en så dårlig avtale som det er mulig å gjøre med Europa. Og den avtalen innebærer i praksis da at vi subsidierer europeernes strømkjøp, og får dermed en høyere strømpris som vi må betale her hjemme. Og som jeg sier, Støre er jo ingen dum kar. Ikke sant? Så han har ikke gjort dette fordi han er dum.
Nå bruker jeg Støre om regjeringen og Stortinget. Jeg bruker han som person, da. Det er sikkert flere som har vært med på dette, men Erna har sikkert vært med på det også. Men når de ikke er dumme, og de har gode rådgivere, de har folk som kan regne, ikke sant? Enkel matematikk, 2 pluss 2 er 4 og sånne ting, og de kan prosentregning, så er det ikke det at de ikke har greid å regne på disse tingene heller, og ikke har visst hva det var de gjorde. Nei. Hvis de ikke er dumme, og de har folk til å hjelpe dem med å gjøre regnestykkene for dem, så hva er da grunnen til at de gjør det? Og den logiske slutningen av det er at de gjør det for å hjelpe sin egen posisjon, makt og penger. Og de gjør det på bekostning av den norske befolkningen. Ja, den norske befolkningen er en sånn salderingspost i dette regnskapet. Og antagelig så, akkurat som da med Regnskogfondet, som ble oppfunnet av Jonas Gahr Støre og Jens Stoltenberg, så er det da den berømte jobben ute, ikke sant, som da Gro Harlem Brundtland, hun ble jo sjef for WHO, og Jens Stoltenberg har jo mot alle odds greid å bli Nato-sjef. Det er jo pinlig å se på han, stakkars, der han står og forsvarer denne krigen og alle de døde soldatene i Ukraina. Det er en tragisk sak. Men de greier nå å brøyte seg frem, da, fordi vi istedenfor å stille spørsmålet hvorfor, og hva er logikken i det de holder på med, isteden så lar vi de bare holde på med det de holder på med, fordi vi er så autoritetstro som det vi er. Altså, i en privat bedrift så ville jo hele ledelsen som har vært med på å lage denne avtalen med Europa i kraft, de ville få sparken for lenge siden. Av aksjonærene, altså befolkningen. De vil få sparken rett ut. Men sånn er det da ikke i Norge, da. Vi finner oss i det. Og derfor så ender vi opp med en strømpris som da antageligvis til vinteren kommer til å gå ganske høyt, hvis vi er riktig uheldige. Ja. Nå skal det sies at det antagelig det verste som kan skje denne vinteren, ute i verden i hvert fall. Vi har jo vår egen olje her i Norge, så vi kan kanskje greie oss bedre enn andre. Men største problemet, slik jeg ser det, det er hvis Putin gjør alvor av å stenge av dieseltilførselen til Europa. Fordi stort sett all transport av varer, både råvarer og ferdigvarer, går jo på biler som bruker diesel. Og hvis diesel først blir mangelvare, og stiger i pris, så slår jo det ut på absolutt alt av varer i butikker og sånn, så da får vi enda høyere inflasjon enn vi har i dag. Og til slutt, hvis det ikke er nok diesel, så stopper jo alt opp. Og da blir matvarehyllene tomme. Slik at før vinteren nå, så ja, en høy strømpris er ille, men hvis det blir mangel på helt vital energi, og vi trenger energi absolutt alt vi gjør, og da er diesel helt sentral. Det er ikke så mange som har tenkt på det. Men stopper dieselforsyningen opp, og vi ikke har nok diesel ute i Europa, eller prisen blir veldig høy fordi det er lite tilbud, da får vi virkelig problemer. Ja. Ja, for disse Jeg er jo veldig for naturen, og det er derfor jeg er mot vindkraft også, for det raserer og ødelegger og i det hele tatt. Men jeg er jo Jeg skjønner jo at det er jo en katastrofe for menneskeheten dersom de hadde bare skrudd av oljen og dieselen og alt sammen. Altså, folk hadde jo Det hadde vært helt grusomt. Sant? Vi trenger jo energi. Vi kan ikke skru av dette her før vi har kraft, rett og slett. Ja, altså vindkraft vil jo gå ned i historiebøkene som noe av det dummeste menneskeheten noen gang har funnet på. Altså, den energien du greier å produsere der, er helt minimal. Det er helt elendig. Du må subsidiere det. Og det er jo ingen gratis lunsj, selv om folk tror det. Sånn at, og vindkraft til havs er enda dummere, fordi vedlikeholdskostnadene er rett og slett uoverkommelige. Og etter 10-15 år så må du antageligvis skreppe hele greia pga. vær og vind. Altså, vi har jo nå redere nede på Vestlandet som gnir seg i hendene fordi de bygger nå spesialbygde supplybåter for å kunne betjene disse vindmølleparkene som kommer.
Fordi de ser for seg et enormt vedlikeholdsarbeide, nærmest kontinuerlig. Klart det. Dette blir så dyrt at det samfunnsmessige tapet blir så stort at det kommer til å gå ned i historien som et av de største feilinvesteringene vi noen gang har gjort. Mongstad kommer til å blekne mot dette her. Ja. Og det er derfor jeg sier dette vet jo Støre. Altså, han vet jo Ja. at han er ikke dum. Han kjenner disse tallene, så hva er det han da vil? Ja, hva annet kan det være da enn å være medlem av det globalistiske fellesskapet og sole seg i glansen av det? Og få posisjoner ute og på bekostning av det norske folk? Det finnes jo vanskelig sett andre forklaringer på det enn det, dessverre. Ja. Nei, jeg sier jo den dumskapen, ondskapen og galskapen, liksom, som er rundt her. Det er jo helt forferdelig å forholde seg til og se. Og det å snakke med mennesker òg. Men det har jeg merka, at hvis jeg snakker én til én med forskjellige typer mennesker, så er vi jo enige, og vi ser ting. Men hvis jeg sier ting i en gruppe, da kommer den derre ikke argumenter, men en sånn avvisning, da. Jeg tror de er veldig styrt av frykt, rett og slett. Folk flest. At de må holde på det de har. De er redde for å miste alt. Det er jo en sånn eksistensiell nevrotisme i alle mennesker, egentlig, som det er greit å vite om. At man vil jo aldri miste alt. Sånn som du, når du måtte i fengsel, så du hadde jo deg sjøl, du hadde dine tanker, og du kunne på en måte, ja, du kunne leve og lage deg en plan, da. Så, men hva gjør vi? Hva skal vi gjøre, sånn som Nei, altså, det er nå? jeg skrev jo i første året jeg holdt på med disse nyhetsbrevene, så skrev jeg et nyhetsbrev hver uke. Og nå skriver jeg kanskje hver tredje uke eller hver fjerde uke. Og grunnen til at jeg ikke skriver så ofte som før, henger jo sammen med at det skjer ikke noe. Altså, hvor mange mennesker har jeg greid å vekke, liksom? Og hvor mange leser nyhetsbrevet mitt? Ok, det er Jeg begynte med noen få hundre, og nå er jeg kanskje oppe i 5000-6000 som leser det nyhetsbrevet, og det er ikke så gærent, det. Men samtidig så vet jeg at en av mine barns venninner har en sånn en blogg hvor hun viser folk hvordan de skal ikke ta for mye i leppene så de blir litt for store, ikke sant? De driver med Å sånne ja. skjønnhetsgreier. Ja. Eller det viser hvordan du kan lage middag og skifte bleier på babyen din samtidig. Nei, uff Og da. disse bloggene her. Og der har du 50, 60 og 70 000 som ser på det. Ja. Og det er fint. All ære til henne for det. Men på et eller annet tidspunkt så må folk forholde seg til livets realiteter. Og livets realiteter er ikke å leve på kritta til evig tid. Det går simpelthen ikke. For livet er ikke bare en dans på roser fordi du er lett tilgang til kreditt. Du må faktisk ta ansvar. Og jeg sier som så at du er nødt til å begynne med å stille spørsmål. Og det er ett ord du hele tiden må ha i hodet, og det er hvorfor. Hver eneste sving på veien, hver eneste dag i livet ditt, så må du stille spørsmål til det som skjer rundt deg, det du leser og det du ser. Hvorfor det? Hvis du gjør det konsekvent, og når du får svar på hvorfor, så spør du hvorfor om igjen til det svaret du fikk. Da kanskje du får deg litt kunnskap som du ellers ikke ville hatt. Jeg tror det å stille spørsmål, det er fryktelig viktig. Og hadde folk gjort det i forhold til både denne falske pandemien og andre ting, klimabløffen og alt dette her, så hadde de kanskje fått noen svar som hadde gjort livet deres mer meningsfullt. Så kunne de hatt en meningsfull diskusjon istedenfor å hoppe ned i skyttergraven med en gang noen sier noe som ikke er allment akseptert. Ikke sant? Du må faktisk tørre å stille spørsmål. Ja, og det er det altfor få som gjør, selvfølgelig. For de faller inn i kategorien til Eisenhower. Ja, det skal jo så lite til. Altså, dette toleransevinduet har jo blitt kjempesmalt. Jeg har jo stilt spørsmål om vranglære i skolen, for eksempel, til barna mine, og det, bare det, er motstand. Enda det må jo være alles ønske å forsvare barna våre mot kastrering og vranglære og forvirring og fordumming og alt dette her. Men nei. Da er det meg som gjerne blir stempla som,
som noe som en får som projeksjoner mot seg. Det er jo ikke noen Ja jeg er mot andre enn de pedofile eller de som vil kastrere de som kanskje skal bli homofile, for eksempel, i dette da. radikale Ja. kjønnsteori. Det var jo det, men det er jo mange andre ting òg. De driver jo og skremmer ungene systematisk fra de er bitte små. Unger er jo opptakere, så når de da hører om f.eks. i norsk at det er noe, eller matte er det kanskje, at da er det en sånn ener, som de kaller noe, som er så veldig redd for alt mulig, og det er en egenskap. Men å være redd er jo ikke en egenskap, men det er jo en følelse. Ja da. Så det kommer inn, og det er lett å bli maktesløs selv når man ser dette, da. Ja, nei, altså dette er jo kjennetegner alle imperiers fall, dette her. Det rumenske imperiet. Du har Tang-dynastiet, du har spanjolen under kolonitiden, engelskmennene. Det som kjennetegner siste åndedrettene før det dør, det er jo da ekstrem pengetrykking. Det var The Roman Empire, og det er i dag. Det var i Tang-dynastiet, der i alle slike dynastier så trykker de penger, og så vanner de det ut, som det heter. I tillegg til da et pengesystem som er helt som da er i ferd med å kollapse, så har du da moralsk forfall. Du har en overdreven fokus på seksualitet og homofili, og ikke det at folk ikke skal få lov å være homofile, for all del, osv. Slik at du får denne voldsomme dekadensen som springer ut av det. Men alt går jo da til syvende og sist tilbake til pengesystemet. Hvis du ikke har et pengesystem som er ute av kontroll, så får du ikke alle disse tingene som kommer i kjølvannet av det, ikke sant? Sunne penger leder til sunne samfunn, rett og slett. Men disse kjennetegnene er jo i hvert eneste gang et imperie faller. Og det kjennetegnes jo også da selvfølgelig da at politikerne tilriver seg ting og plyndrer befolkningen, slik vi ser nå. Også i Norge med Erna Solberg-saken og mannen hennes og Huitfeldt. Det er jo dit vi kommer til slutt. At til slutt så gidder ikke bry seg engang med å prøve å stjele fra befolkningen. Det er jo slik det ender opp. Sånn var det i Romerriket, og sånn var det i Tang-dynastiet, sånn var det i alle andre dynastier. Og sånn er det ikke bare i Norge, men i den vestlige verden. Altså skrekkeksempelet i dag er jo å dra til USA og se hva som foregår i Det er sånn, altså. Nancy Pelosi, for eksempel, som hun var verdt 2 millioner dollar når hun kom seg inn i Kongressen, er nå verdt over 200 millioner dollar. Altså, hun har en track record som aksjekjøp-spekulant som er bedre enn en Larry Fink i BlackRock og Warren Buffett i Berkshire Hathaway. Og det er ingen investorer som er i nærheten av å tjene så mye på aksjer som Nancy Pelosi. Så hun er jo da et geni i finans og burde jo da jobbet for en av disse korporasjonene. Ikke sant? Det er ikke derfor hun har tjent disse pengene, det er ikke derfor hun har hatt så god avkastning. Det er jo fordi at hun sitter i komiteer, og vennene hennes sitter i komiteer som lager lovgivning for the corporate America. Og så når de vet at de skal lage en ny lov når det gjelder enten det ene eller det andre, så går de ut og kjøper aksjer eller selger aksjer i selskaper som da vil nyte godt av det. Så dette er jo ren reinspikka svindel, og det har de holdt på med i alle år. Så det er ikke noe annerledes i Norge, det er bare litt mindre skala. Så det er det jeg sier, det er altså korporatismen eller globalismen, den fører da til at vi institusjonaliserer disse tingene, altså korrupsjon. Og det er siste stadiet før det bryter sammen. Uansett hva som skjer med Erna Solberg og mannen hennes og Huitfeldt, om de går fri eller ikke, det spiller for så vidt ingen rolle. Det er bare med på å forråtne systemet inntil det imploderer og ramler sammen under sin egen vekt. Ikke sant? Så. Men dette med å drive småbedrifter også, det har vel blitt verre og verre, kan du si noe om det? Vi merker i hvert fall det, for vi har et selskap her. Det er jo, må ta ut mer og mer lønn for å betale skattesmellen, for å si det sånn.
Og det blir, Ja, det er så en dårlig ond sirkel her, som ting går jo ikke ja. rundt. Og de skal kontrollere og kontrollere mer og mer. Utgiftene til regnskapskontor går jo opp så de ljomer etter. Ja. Nei, altså det ligger i globalismens natur, da. Og enten du kaller det marxisme eller fascisme, eller kommunisme, kjært barn har mange navn, så dreier det seg om at små bedrifter og private bedrifter og private initiativ, i grunnen alt som er privat, det er fy-fy. Det skal man ikke ha nå. Sånn at når da alle disse bedriftene går over ende nå, som en følge av først av pandemien, og som følge av regelverket som blir stadig strengere, mer papir å fylle ut. Og så er det selvfølgelig også sånn at skattetrykket kan, og avgiftstrykket kan ikke bli lavere pga. hvordan pengesystemet er konstruert. Fordi altså, pengesystemet er et pyramidespill. Det er nødt til å vokse, og det er gjeld. Og gjelden skal betales, og gjelden skal betales bak av borgerne. Så de politikerne som i det scenarioet der sier at vi må senke skattene, de lyver. Altså, skattene kan ikke bli mindre. Det er ikke mulig. De er nødt til å bli mer i et sånt system. Og det gjør de også, selvfølgelig. Da er det noen ett valgår, så er det de eldre som blir tilsynelatende da tilgodesett. Og du har debatter opp og ned og i mente om hvordan vi skal ta oss av de eldre og skape et nytt Norge. Ikke sant? Og så 4 år etterpå så er de eldre glemt, for da er det en annen gruppe som skal motta noen privilegier. Og så er det det samme med politikerne. Og hvert 4. år, eller hvert annet år egentlig, for da i kommunevalg, så går jo befolkningen på den samme limpinnen. Og de tror jo at de går og stemmer på noe som er et reelt alternativ. Men det kan jo ikke bli noe reelt alternativ når pengesystemet ditt er et pyramidespill. For det gir ikke noe alburom for noen av partiene til å gjøre noe som helst, annet enn å finne måter å drive inn mer skatter på. Og for å drive inn mer skatter, så må du sy puter under armene på folk, og du må gi privilegier. Og privilegier kan du ikke ta tilbake. Og dette er jo en sånn et pyramidespill da, som til slutt vokser seg så stort at det til slutt imploderer. Og det viktige med dette pyramidespillet å huske, det er at det er nødt til å vokse. Og for at det skal vokse, så må du lage mer kreditt. Slik at når amerikanerne eller The Federal Reserve nå snører igjen sekken, og ikke da tilsynelatende ikke skal lage mer kreditt, du må ha en kredittvekst i samfunnet på 2-2,5 %. For å bare holde systemet flytende, for å betale renter på systemet. Det er klart, når renten går opp, så må du ha mer. Og når du da ikke fortsetter den å puste mer luft inn i ballongen i form av falske penger, ja, så kveler du det systemet. Og det er det vi ser nå. Nå er det nordmenn som vurderer å selge dealen, slik han fagforeningslederen i Bergen var ute og sa. Og selge bilen, vurdere å selge bilen fordi de har ikke penger til å handle lenger. Og dette kommer jo bare til å bale på seg. Så det blir verre og verre fordi det er et pyramidespill. Ja, sånn at vi får nå se. Jeg sendte i hvert fall til han Richard, hva han het, han fagforeningslederen i Bergen som kritiserte bankene i forhold til å sette opp renten. Jeg sendte han artiklene mine når det gjelder hvordan pengesystemet er bygd opp, og sa at du bør distribuere det til alle de 6000 medlemmene dine, slik at de forstår hvordan dette fungerer. For du må jo begynne med å forstå du må forstå hva slags plyndrersystem du er en del av. Da kan du begynne å diskutere dette her. Ja, før du forstår det, før du forstår at hele det norske banksystemet, det europeiske banksystemet, faktisk er konkurs. Men lovene gjør det mulig for de å drive videre selv om de har konkurs. Og så har de da regnskapsfører og sånne selskaper som reviderer de, altså revisjonsselskaper som passer på at alle tapene blir gjemt bort i regnskapene på rett sted. Og alle de voldsomme eksponeringene i f.eks. derivatmarkedet gjemmes bort i fotnote 300 på side 145 i regnskapet, slik det gjøres i Nordea og DNB f.eks. Ja, da går jo dagene sin gang, da. Ja, altså ta Nordea som eksempel. Da. De har en egenkapital på 31 milliarder euro. Og så har de på side 130 eller 140 i en fotnote, så står det da at de har en derivateksponering på 5300 milliarder euro.
Og ikke sant, i et rentemiljø, da. Store deler av de derivatproduktene er jo relatert til rentemarkedet, enten fast eller flytende rente. Og det er klart det at når renten går fra 1 % til 5 %, da er Nordea konk. Ja, så Nordea er konk. Men om de ble tvunget til å etterleve reglene for insuffisient og insolvens. Men det er de ikke tvunget til, for de gjemmer bort dette. Det er såkalt off balance sheet. Og det gjemt bort i en fotnote et eller annet sted. Og det er gjort med viten og vilje, slik at folk ikke skal oppdage at den banken de bruker, faktisk er dundrende konkurs. Og sånn er det jo med hele det europeiske banksystemet. Sånn er det med de amerikanske bankene. De er konk. De bare får lov å drive videre. Og så når det til slutt da går galt, og de går konk, slik som har begynt å skje i USA. Ja, hvem er det som plukker opp regningen da? Jo, det er jo de som har blitt plyndret av banksystemet da gjennom titalls år. Det er borgerne. Ikke sant? Pengesystemet er konstruert sånn at når du låner penger til boligen din, eller låner penger i banken, så blir de pengene skapt, eller den kreditten blir skapt av banken. Som om du hadde en pengetrykkemaskin hjemme i kjelleren din som du lånte ut penger til vennene dine. For å gjøre det enkelt, da. Det er litt forenklet, men det er sånn det foregår. De pengene du da, som de da bare skaper ut av ingenting, eller kreditten, det må du betale tilbake ved å jobbe hardt og tjene penger, eller tjene valuta. Betale tilbake, og du må til og med gjøre det med renter. Ikke sant? Hvis du ikke greier det, så tar de huset ditt. Selv om de har gitt deg penger som egentlig ikke eksisterer, aldri burde eksistert, og som de har tatt rente på. Da mister du alt, OK? Fordi de er i stand til å kan gjøre det som på bankspråket heter leverage. Altså de kan bruke den hundrelappen i banken din om igjen og om igjen. Under finanskrisen så tror jeg det var noen som regnet på det. Det var noen som regnet på det som mente at hundrelappen ble brukt kanskje 32 ganger. 32-33 ganger. Det vil si det at med kreditt skaper de mer kreditt. Den populære måten å si det på for at folk skal lettere forstå det, er at de bruker den samme hundrelappen om igjen. Det er litt mer komplisert enn det, men sånn billedlig så kan man si det på den måten. Og da når de da får gitt deg lånet ditt til huset, så kan de også skape ting til de selv vil investere i. De bruker dine penger på å skape mer kreditt som de kan bruke på seg selv. Så med den kreditten de skaper ut av lønnskontoen din, kan de bruke store deler av den på å lage sin egen aksjeportefølje. De kan skape sitt egen eiendomsportefølje. De kan kjøpe statsobligasjoner eller andre obligasjoner. Altså de kan investere ved å fasilitere da dine penger som de bruker på seg selv. Gevinsten for de investeringene de da gjør, den ser ikke du en dritt av. De beholder den selv. Når det går til helvete, slik som det har gjort ved enkelte anledninger, hvem er det politikerne kommer og ber om å redde bankene da? Det er deg og meg. Så vi sitter med all, til slutt så sitter vi med all risikoen, ingenting av avkastningen, mens på boligen din, så hvor de skaper penger eller kreditt, så må du betale tilbake med renter, og du sitter med all risiko. Går det gærent, så tar de boligen din. Slik at det er jo som Henry Ford sa, da, hvis folk hadde virkelig skjønt hvordan banksystemet fungerer, det hadde vært revolusjon i morgen. Men dette er slik det fungerer. Det var Og veldig grunnen godt. på, Du ja. forklarer det så utrolig bra. Jeg har jo hørt deg snakke om dette før, men det her var helt fantastisk. Men da har jeg mange dumme spørsmål. Lønner det seg? Nå tenker jeg litt ut ifra meg sjøl, skal jeg innrømme òg, men lønner det seg å ha liten eller stor bank nå? Ja, hva skal jeg si? Det lønner seg å finne en bank som ikke er for mye eksponert i obligasjonsmarkedet og derivatmarkedet og andre markeder for øvrig. Det er ikke lett å finne. Jeg tror det er lettere å finne det hvis det er en liten bank. Men du kan be om å få se regnskapene deres og lese balansen og se hvordan det står til. Hvor bra det står til i den banken. Jeg vil jo Altså når dette imploderer, så vil det være noen store banker som overlever. De tar jo alltid vare på de største. Så det kan jo godt hende at banker som Nordea og DNB overlever. Jeg tror ikke det, for jeg tror tallene er så store at det er umulig å redde, slik jeg ser det.
Jeg tror det kommer til å gå konk, og det er det samme for forsikringsselskapene, selvfølgelig. De er også antageligvis investert og prøver å få avkastning på sine penger på samme måte som bankene. Så jeg ser for meg at det er helt likt der. Samme problemstillingen. Men liten eller stor bank, jeg tror vel Hvis jeg gjør sånn, så ville jeg vel sagt liten. Ja, bra. Nei, men hvis vi har, for vi har boliglån i en liten, i Sparebanken by i Telemark, da. Så det er jo en relativt liten bank, ja. Men besteforeldrene mine, holdt jeg på å si, de, og kanskje foreldre, de, når det var inflasjon, så gikk jo deres, de tjente jo på det at de ble gjeldfrie fortere. Kan det skje nå? Hvis hele systemet bryter sammen, så Ja, da går det er ikke ikke. godt å si. Det er ikke godt å si, men det er jo tusenkronerspørsmålet. Det kan godt hende at hvis det blir fullstendig nedsmelting av hele bank- og finanssystemet, så kan det hende at gjelden din blir borte. Jeg tror jo at planen helt siden de etablerte The Federal Reserve Bank da, i USA i 1913. Så det grunnen til at de etablerte den, og det var jo da Rothschild og Warburg og Rockefeller og senator Aldrich som den berømte turen til Jekyll Island hvor de planla dette. Og der hadde du alle de store bankdynastiene da, i både Europa og i USA. Og grunnen til at de ville etablere The Federal Reserve Bank, og den er privateiet for øvrig, den har ikke noe med staten å gjøre. Det var jo fordi de så at det var et stort utspring av bankvirksomhet. Altså folk startet banker. De ville ha bukten og begge endene i dette markedet. Helst monopol, men et oligopol, det var greit nok. Og det var derfor de gjorde dette her. Og jeg tror at planen hele tiden har vært, uten at de har hatt en klar formening om hvordan det skulle skje og når det skulle skje, så var det ikke bare å få kontroll på pengetrykkingen som de da fikk. Og de sitter jo og trykker penger til seg selv når de trenger det. Når Morgan Stanley, Morgan Bank og disse, når de har et problem eller de trenger penger, og det blir trykket penger, så er det de som får pengene først. Altså Morgan Stanley eier 27% av The Federal Reserve, og ca. 67% av The Federal Reserve, som er pengetrykkemaskin par excellence i verden, er eiet av de store bankene. Okay? Så de trykker penger til, og de trykker ikke penger for at du og jeg skal få det først. Nei, Nei, de det er trykker det for at kriminelt, det er jo mafia, dette her. det er verre enn mafia. Al Capone rødmer fra graven over dette her. Dette er største landeveisrøveri i menneskenes historie. De gir selvfølgelig, altså The Federal Reserve gir jo pengene først til seg selv. Vi borger, vi får tak i den dollaren eller den krona når den er blitt gått gjennom hele systemet, er utvannet og kjøpekraften er lavest. Da får vi en liten smule. Ikke sant, akkurat som Marie Antoinette som sa det, at når folk sultet, ber de spise mer bløtkake. Ja. Det er holdningen. De plyndrer oss. De lar oss ta all risikoen for dem, mens de plyndrer oss og blir rikere selv. Det er slik pengesystemet funker. Og en voldsom Så forakt. Altså det skremmende med det derre den forakten fra ja, som han Klaus Schwab, da, som er jo så skummel at jeg tør nesten ikke å se på han, syns jeg. Jeg skjønner ikke at ikke alle ser at han ser er jo helt skremmende skummel. For en forakt han skriver om for menneskeheten, og han undervurderer, og altså det er jo ironisk, fordi at mange lar seg dumme og forvirre og føre bak lyset òg, da. Men hvis vi hadde kommet til bevisstheten, så hadde vi jo sett klart. Folk er jo egentlig kapable til å se dette her. Ja, altså det er for å sitere Adolf Hitler, da. Så sa jo Adolf Hitler det at how fortunate for governments that the people they administer don't think. Altså, rett og slett, så lenge folk ikke tenker selv og ikke engasjerer seg, ikke gjør noe, så kan jo disse menneskene gjøre hva faen de vil. Sånn har det jo vært siden tidenes morgen. Ja. Sånn, og slik er det til en viss grad i dag. Ganske stor grad, faktisk. Nei da, så det er
Men som sagt, dette her er historien som gjentar seg. Og dette med at det blir en kollaps nå, det nærmer seg med stormskritt. Og de økonomene som jeg hører på, som har hatt rett om dette mange, mange ganger før, som har vært med å spå finanskrisen i 2008, krisen i 2000, 2001 i forhold til internett og Nasdaq og teknologiaksjer, og tidligere i 1989 osv. Vært med på å forutse disse tingene. De har vært veldig forsiktige med å si noe dato og når kommer kollapsen. Ja, når skjer det? Og da må vi huske på to ting. For det første så skjer kollaps noe som skjer langsomt og så plutselig. Og den langsomme biten, den har vi vært i mange år nå. I hvert fall 15 år. Og det er en form for kollaps hvor du ser altså enhver sånn økonomisk eller finansiell kollaps er jo bare en formuesforflytning. Altså det er at noen som har mer enn deg, stjeler alt det du har. Ikke sant? Det er en formuesforflytning. Og så når det begynner å gå skjevt, og du trykker for mye penger osv., så får du da til slutt, så er markedet så søkkvåt av gjeld. Altså du kan tenke deg en svamp som er full av vann. Vannet er da symbolsk for gjeld. At da til slutt så bare klemmer du til, og så ramler det sammen. Ikke sant? Og det er der vi er nå. Og det er litt interessant, da, fordi at folk spør at ja, når kommer denne kollapsen du har snakket om? Da? Og folk sier ja, du har snakket om kollaps så lenge nå, ikke sant? Du har tatt feil hver gang. Vel, kollapsen er for det første ikke noe som skjer plutselig, den skjer over tid, og så skjer den plutselig. Og den plutselige biten nå, der går noen av disse menneskene som aldri tør å si en dato, går nå ut og sier vi snakker uker, vi snakker kanskje noen måneder. Det er i ferd med å kollapse, og grunnen til at de sier det, det går på sånne finansielle indikatorer, sånn som Warren Buffett Indicator, som nå er skyhøy. Den er over der 2008-nivå. Du har en inverse yield-kurve. Det er ikke så mange som forstår hva det er, men de korte rentene, altså toårsrenten på amerikanske statsobligasjoner, er høyere enn tiårsrenten. Og når den inversibiliteten da er stor nok og varer lenge nok, så er det et tegn på at det kommer en skikkelig smell. En annen sak er at den berømte yielden på tiåringen i USA, den har jo gått fra rundt 1,30 for 3-4 år siden, og nå er den oppe i 4,76 i går. Den var $4,30 for en uke siden. Dette er tegn på at tilliten forsvinner i markedet til dette her, og det er også et tegn på at kinesere, japanesere og saudiarabere og andre, de selger nå, kvitter seg med dollar. Altså de kvitter seg med amerikanske statspapirer. Det er en sell-off. De har ikke lenger tiltro til dollaren. De har ikke lenger tiltro til hvordan amerikanerne skjøtter sitt hus ved å trykke alle disse pengene. Og de vil ikke ha denne gjelden lenger. De vil bli kvitt den. Derfor så dumper de det ut i markedet. Og når de dumper den i markedet, så presser det prisen ned og yielden opp. Det er derfor vi ser at denne berømte yielden da stiger da. Nå er den oppe i 4,76 i går. Så kommer selvfølgelig da The Federal Reserve ut, og så driver de massekjøp av dette her for å støtte kjøpet. Men det er jo som å bruke Band-Aid på et hjerteinfarkt, ikke sant? Så de kan gjøre det en stund, de kan fortsette å manipulere og rigge og holde på, men til slutt så er det så mange hull i skruta, du greier ikke å tette fort nok, og så går den til bunns. Og det er disse indikatorene som er så sterke nå, som tilsier at vi kan få en fullstendig kollaps i finansmarkedet i løpet av veldig kort tid. Kan du gi litt råd til folk da, som det er sikkert noe gjennomsnitt, men si, ja, det andre case jeg nevnte, for eksempel hvis noen har lån på 10 millioner og de får inn 20 millioner da. Skal de betale gjelda, bli gjeldfrie, eller skal de satse, eller hva ville du gjort med de pengene for at ikke de skal miste de da? Altså, jeg ville jo sørget for at jeg ikke var belånt til pipa på huset mitt, men jeg ville jo ikke solgt huset mitt, og jeg ville ikke kvittet meg med all gjeld. Kan jo hende at denne gjelden her etter hvert blir borte, eller om den ikke blir borte, så blir den, ja, så
så greier du å beholde huset. Altså, du må jo hele tiden tenke på hvor høyt går renta, og hva greier jeg å betjene. Ikke sant? Hvis renta plutselig er slik den var på begynnelsen av 80-tallet, oppe i 20 %, så er det klart at det er dyrt å betale rente på boligene. Å binde fastrente, binde til fastrente var noe jeg ville gjort for et par år siden hvis jeg hadde lån. Men jeg vil jo ikke selge hus og leilighet og sånn uten videre, så lenge du er komfortabel med å kunne betjene lånet. Altså, bolig er en verdi, altså det har en realverdi. 100 kvadratmeter er 100 kvadratmeter, enten det koster 5 millioner eller 10. Ja. Så jeg ville gjort det, beholdt det. Men hvis jeg hadde hatt ekstra penger i banken, så ville jeg sørge for å ikke ha det i banken. Da kan de bli borte i morgen. De kan bli borte i morgen, de kan bli borte om et år, Hvor men det ville du forsvinner. hatt de da, i madrassen eller hjemme? Ja, det er jo foretrekket. Du får ikke noe penger på, du får ikke noe, tjener ikke noen renter å snakke om på disse pengene. Nei. Én mulighet er selvfølgelig å kjøpe statsobligasjoner. Norske statsobligasjoner, altså norske staten, går jo konkurs lenge etter at bankene går konkurs. Hvis norske staten noen gang går konkurs i det hele tatt, så å eie statsobligasjoner, f.eks. kjøpe en toårig statsobligasjon, og så fornye den om 2 år hvis du føler for det. Det er mye tryggere sted å ha pengene enn i banken. Kjøpe en statsobligasjon. Det er raskt gjort. Eller hvis jeg trodde at kollapsen var i morgen, og hadde 1 million kroner, så ville jeg løpt ut og kjøpt hva heter det oljeselskapet vårt? Hva er Equinor? det det heter? Nei. Equinor heter det nå, ja. Ja. Equinor. Det het Statoil før, tror jeg. Ja. Altså, hvis det virkelig var, jeg visste med sikkerhet at det var kollaps i morgen tidlig, og børsen stenger om et kvarter, Ja. ja, så hadde jeg ringt megleren min, eller gått på nettet, så hadde jeg kjøpt Equinor-aksjer for 1 million kroner. Med Ja. en gang. Ja. Ja, det er olje. Verden kommer til å trenge olje. Ok, i en kollaps så går selvfølgelig Equinor-aksjen til bunns, den òg, men den kommer opp igjen. Vi skal fortsette å utvinne olje. Så du taper ikke alt, det blir ikke borte. Ja. Og det ville jeg gjort i en sånn desperat situasjon. Hvis du har litt tid på deg, så ville jeg vel eid litt eiendom, da. Og så ville jeg eid 20-30 % i gull og sølv, altså mynter. Ikke barrer, for det må du betale moms på, av en eller annen merkelig grunn. Og så ville jeg vel driste meg til å kjøpe en bitcoin eller to. Ja. Altså, kjøp ordentlige ting. Kjøp ting som har verdi. Kjøp et Munch-maleri, ikke sant? Ja. Ja. Altså, kjøp aksjer i et togselskap. Kjøp aksjer i et ja, du kan godt kjøpe aksjer i et teknologiselskap hvis det er noe ordentlig greier å ta fatt i. Men ville aldri kjøpt i en situasjon hvor finansmarkedet kan bryte sammen, så ville jeg aldri kjøpt aksjer i Facebook eller Twitter eller X, som det heter nå, eller slike ting. Aldri. Se etter det som har ordentlige verdier. Det er Ja. som jeg var inne på helt i begynnelsen. Kjøp eiendeler som du får avkastning på. Det er en god leveregel, som Robert Kiyosaki antageligvis er enig med meg. Ja. Så bra, så bra du forklarer og alt. Søren, jeg har brent inne med ett. Rekker vi å Dette med BRICS som nytt alternativ. Kan du Ja. forklare litt om det og den sammenhengen der? Det vet jeg Ja. for lite om, i hvert fall. Ja, altså det som har skjedd, da, det var at for BRICS ble etablert for en god stund siden, faktisk ca. 15 år siden. Og så har det blitt mer seriøst etter hvert. Det bestod da Brasil og Russland og India, Kina, Sydafrika, så vidt jeg vet. Og nå er det utvidet til også å omfatte Saudi-Arabia, Emiratene, Iran og noen flere. Og den viktigste begivenheten oppi dette her, det er jo at Saudi-Arabia har blitt medlem av BRICS. Eller har blitt godkjent, da, til å bli medlem. Fordi det betyr at den berømte petrodollaren står for fall. Og dette ser jeg i sammenheng med at Saudi-Arabia, Kina og Japan nå selger også store kvantum med US dollar. Altså de vil ikke sitte i papirer med US dollar lenger. Og det er faktisk den største begivenheten i verden.
bortsett fra kanskje krigen i Ukraina, da, og kanskje muligens en tredje verdenskrig. Fordi at når Saudi-Arabia og disse landene gjør dette, så sier de nei til det pengesystemet som eksisterer i dag. De vil ikke ha det lenger. Og amerikanerne er kjent for å gå til krig på de som skal ta fra de retten til å bruke dollarsystemet, hvor de rett og slett bare betaler all gjelden, alt de kjøper unna, betaler de bare fordi de skriver et tall på en PC og sender det, og sender det som betaling for det de kjøper. Altså, de lever på kritta. Og dette har resten av verden blitt ganske lei av. Så de vil bli kvitt petrodollaren, og det er den viktigste greia med BRICS, slik jeg ser det. Så snakker alle om at ja, de ser at de skal kanskje starte en ny pengeenhet som er basert på gull. Ja, jeg tror det ligger ganske godt langt frem i tid, fordi det er så forskjellige kulturer, så forskjellige økonomiske interesser osv. Så sånn at det å bli enige om hvordan de skal strukturere denne gullstandarden, det kan ta tid om de noen gang greier det. Men det er ikke det viktigste. Det viktigste er at nå, de går ikke via dollarsystemet. Når et afrikansk land kjøper en vare fra et annet afrikansk land, så sender de ikke betalingen i sin lokale valuta til New York. Da får den vekslet, og så betaler de, ikke sant? Sånn som de gjør nå. Nå gjør de det direkte. De unngår hele petrodollarsystemet ved å handle med hverandre direkte. Hvis du ser på uttalelser i FN og sånn om dagen fra tidligere kolonistater, så sier de jo rett ut at verden trenger en helt ny ordning. Også vi fortjener respekt. Og det jeg ser egentlig på BRICS som begynnelsen på slutten på noe som ble startet på nyttårsaften i 1599. Da ble East India Company etablert i London. Og East India Company, de dro ut i verden med dronningens velsignelse og den engelske militærmakten, og plyndret og drepte og voldtok i den tredje verden. Ergo så hadde de på et tidspunkt over 30 kolonier. Og hollenderne gjorde det, franskmennene gjorde det. Franskmennene blir nå kastet ut av Niger. Det er på tide. De har utnyttet det landet og seks andre afrikanske land altfor lenge og tvinget de til å bruke fransk valuta. Det er form for slaveri, det òg. Nå blir de kastet ut. Så vi ser et paradigmeskifte i verden nå. Det er det største skiftet som har funnet sted for lenge. Og jeg gir egentlig litt blaffen i om de lager en gullbasert pengeenhet eller ikke. Det viktigste er at de nå begynner å handle med hverandre i sine respektive valutaer og godta hverandre, og at det blir mer likeverd. Altså, de er drittlei av Europa og av USA som skal fortelle dem hvordan de skal leve livene sine. De er møkka lei 400-500 år med kolonimakt og imperialisme. Og med de nye landene som er i BRICS nå, så representerer de 80 % av verdens energiressurser. Og over 50 % av verdens totale bruttonasjonalprodukt. Det er de som, mens de er interessert i vekst og velstand, så holder vi på å sette siste spikeren i kista for europeisk økonomi og industri med det grønne skiftet. Det grønne skiftet, det er det som tar oss helt til bunns. Ja, det er sånn som det bildet med han karen som sitter litt sparsommelig kledd i et mørkt rom med et stearinlys, og så blir han spurt. Hva var det sosialistene hadde før stearinlys? Og så er svaret ja, de hadde elektrisitet. Ja. Nei, vi graver vår egen grav, mer eller mindre uvitende om hva vi holder på med. Tysk industri, for de som greier å overleve, BASF, store selskaper, flytter mye av virksomheten ut og til Kina. De store stålverkene sliter voldsomt pga. kostnadsnivået på strøm bl.a. og er i ferd med å gå dukken. De har stengt sine atomkraftverk og mangler energi og strøm. Altså, det grønne skiftet, som jo er en enda større bløff enn covid, kanskje, den er i ferd med å kjøre oss helt i grøften. Ja, de har altså greid det kunststykket når det gjelder klima. Så har de greid det kunststykket å få den viktigste gassen for alt liv på jorden, altså CO2. De har greid å få den til å bli forhatt av 95 % av menneskeheten. Det er litt av en bragd. Det er litt av en bragd.
For en dumskap, ja. Men du, for så genial du er. Og jeg blir jo så glad hver gang jeg oppdager et menneske som tenker klart, og som ser sånt, og som har fordypa seg og sett helheten. Og. Så tusen takk, Hans Erik. Det her var kjempebra. Så det her skal deles. Jeg håper så mange ser det. Det er rein visdom. Ja, jeg vet ikke det, men Å jo. det, nei da, men du kan jo bare si det at hvis folk er interessert i å lese, da, så kan du bare inkludere de adressene til substacken min og sånn. Så er det kjempefint. For jo flere Ja. som leser om disse tingene, jo bedre er det. Det er veldig viktig. Og dette kommer til å gå veldig bra til slutt. Dessverre så blir det å lide litt først, men det kommer til å ordne seg, tror jeg. Jeg Det tror det. tenker jeg òg. Det kommer til å gå bra, for den gode vinner, og fornuften vinner og over dumskap og galskap og ondskap og dette. Så, Ja. men send over du på til meg det som jeg skal legge inn i feeden, Ja så da. holder vi kontakten. Jeg vil gjerne Det snakke går fint. med deg igjen. Ok. Ja. Ha det Ha det fint. fint, da.